Nå det armenes tur til å få litt trening. Jeg skal vise dere to øvelser som tar de musklene vi har i armene. På armen så har vi en litt større muskel på baksiden av armen, vi kaller triceps. På forsiden har vi biceps. Jeg skal først vise dere en øvelse for biceps, der jeg bruker strikk. Du stiller deg på strikken, og det som så fint med strikk jo at jo strammere den jo tyngre vil øvelsen være. Det finnes også forskjellige typer tyngde på strikk, men du kan fint regulere dette ved å stå breiere eller smalere for å få mer motstand. Og så retter du deg opp, trekker skulderbladene bakover, og så skal du gjøre en sammentrekning av armen og tilbake. Det du skal tenke på at albuene skal være så nærme kroppen hele veien på øvelsen. Og du skal være rett og fin i ryggen. Og så vil du kjenne nå at det muskelen på forsiden av overarmen som gjør all jobb. Begynner du å svinge mye, så tar andre muskler over, så du må prøve å være helt i ro. Prøv deg frem her 15 repetisjoner, 2-3 runder, så vil du kjenne at denne muskelen får ganske god trening. Så var det øvelse 2. Nå har vi gjort på forsiden, og så skal jeg vise dere en øvelse på baksiden. En muskel som egentlig mye større enn den på forsiden. Det kaller jeg triceps push-ups. Vanligvis så vil jo jeg alltid at folk skal opp på tærne når de kjører push-ups, men dette en smal push-up, nettopp fordi det denne muskelen som skal jobbe. Og dermed så det tungt nok å gjøre den på knærne. Så du legger deg ned på magen, knærne i bakken, og så plasserer du armene og hendene rett utenfor brystet ditt. Så tenker du nå at albuene skal være så smalt og nærme kroppen som mulig. Og så skal du presse deg opp. Og så skal du ned igjen. Og presse deg opp. Med å gjøre disse push-upsene så smale og ha albuene pekende rett bakover, så det triceps og baksida overarm som egentlig gjør hele jobben. Dette en ganske tung øvelse. Du virkelig kjenner at det denne muskelen som jobber. Her også, prøv deg fram. Kanskje du klarer 10 repetisjoner, men gjør så godt du kan. 3 runder. Da har vi 2 øvelser for armene nå. Biceps og triceps. Lykke til!